Is that how? Ja, jeg tenker vi stopper av her. Vi skal videre. Vi skal videre med meg. Her har du gjenget. Gjenget. Da har vi generalen. Har vi generalen? Hvem er best i matematikk, de to? Du er sikker på det? Jeg tror du er. Ja, er han kung? Er du kung? Og gratis? Ja, gratis, kung. Hvor mye er 25 ganger 25? 25 ganger 25? Ja. Hva, hvor mye er det? 70. Nei, det er 625. 625 er det. 25 ganger 25. Nei. Nei, jo, svaren er det veldig. Hva skal du bli senere i livet? Ingenting. Ikke du heller? Brygge, tror jeg. Ja, men senere i livet, hva skal du jobbe med? Ja, det vet jeg. Brygge? Det vet jeg. Ja, ok, så brygge, ja. Lykke til, da. Ja.